Hei, jeg heter Magnus, og jeg skal være læreren deres I år. Det gleder jeg meg veldig til. I år, I 7. klasse, så skal vi gjøre mye gøy. Vi skal blant annet lære masse nytt når det kommer til lesing. Vi skal bli enda bedre til å regne, og vi skal kunne masse naturfag. Mot slutten av året, så skal vi også reise bort et sted, så følg med. Created using Powtoon.